lytter til Meyer Haugens topplederpodcast med Siv Jensen og Petter Meyer. Podcasten hvor du blir enda bedre kjent med norske toppledere. Jeg synes man skal bruke en anledning til å stå for verdiene sine, at når, ja, kanskje du blir kritisert, men samtidig så er det, altså, skal det ikke være noen tvil om hva slags verdisett du representerer, gjerne gjennom selskapet og i din titel. Og utover det så synes jeg jo selvfølgelig også at jo flere som er med på det spleiselaget på en måte, jo bedre vil et sånt klima bli da. Ja, velkommen til denne utgaven av topplederpodcasten til oss i Meyer Haugen. Og med meg har jeg min vante sidekick Siv Jensen. Og i dag har vi en veldig interessant gjest som kan være litt kontroversiell for noen. Og det er noe av tema også for denne podcasten. Ja, vi skal til medieverden. Jeg vil si at han har utfordret det kanskje litt konvensjonelle medietenkningen også. Så det er litt gøy da å kunne ønske velkommen til Dan Beach Choi. Tusen takk. Og du er da, hva skal jeg si, du er redaktør i avisa Subjekt. Kan ikke du si litt mer om deg og din bakgrunn? Jeg er jo da journalistutdannet, vokst opp i Oslo Øst før den tid, frem til jeg ble 10 år. Min mor flyttet til Bærum på et tidspunkt hvor jeg opplevde, ikke sant, både veldig østkant og bare innvandrere som venner, og så bare være den eneste brune og for øvrig homofile i klassen. Jeg har møtt på veldig mange folk gjennom mitt liv og blitt opptatt av journalistikk. Også fordi jeg opp gjennom livet egentlig lærte gjennom min mor og litt sånn tilkortkommenheter hun hadde i språklig da, hva slags makt som egentlig lå i språk, om det var et brev fra myndighetene på en eller annen måte hun måtte behandle eller svare på eller noe sånt, så måtte jeg hjelpe henne fra veldig tidlig alder, og jeg syntes altså at det var veldig urettferdig, det var noe veldig urettferdig over det som gjorde at jeg ble veldig interessert i språk egentlig. Siden så utviklet det seg til at jeg begynte å blogge, og raskt så havnet jeg i en slags sånn hipster-magasin redaksjon natt og dag, videre til P3, litt i Aftenposten, før jeg da valgte å starte selskapet Subjekt og kulturavisen Subjekt da. Dette er jo veldig spennende da, og Siv og jeg, vi pratet jo litt før sendingen, at det vi lurer på med deg da, det er jo at du er jo en person som klarer å skape litt debatt, og på en måte en litt ny stemme, et frisk pust, vil kanskje jeg si. Men så lurte vi på litt sånn, med, det har jo vært noen kontroversielle ting som har fulgt deg litt. Er det litt født sånn, eller blitt, er det med vilje, eller er det liksom bare, blir det sånn automatisk? Altså, jeg tenker jo at når du er pressemann, ikke sant, så er jo dette med offentlighet nærmest en valuta, også, og ikke minst når du er en liten utfordreravis, så er det en del av min plikt og min jobb å kjempe for alburom, og ikke minst tydelighet og synlighet for vårt prosjekt. Og en del av det er jo at vi rett og slett hiver oss på i debattene, er først gjerne, og vi prøver å ikke minst avdekke nye saker, ikke sant? Og ikke minst tørre å debattere og diskutere vanskelige temaer. Så en bieffekt av det er jo at man blir oppfattet som kontroversiell, men hva har man egentlig fått til hvis, i hvert fall i meningsverdenen da, hvis ingen er uenig med deg liksom, og så er det jo sånn at vi diskuterer betente temaer, vi er jo en kulturavis, har hovedvekt på kultur med et liberalt ståsted, men så er det jo likevel sånn at vi, ikke sant, tar tak i temaer som kjønn, det kan være likestilling, det kan være hijab, så vel som den klassiske kulturforståelsen som vi også dekker rikt og bredt. Så når vi mener ting om disse temaene, så skal det vekke debatt, fordi at det er i debatten samfunnet beveger seg. Men det er jo du som regel, i hvert fall, da, som går foran og tar alle disse debattene, og jeg vil si at ja, det er kontroversielt, men det er også veldig prinsipielt. Mm. Er det gjennomtenkt? Det er gjennomtenkt, og så er det jo også... Jeg tenker jo, vi er jo ofte i sånne kontroversielle debatter, og da særlig jeg som er mest der ute, men også debattredaktør Mikkel Lilde Tande, og flere av spaltistene våre, Kari Bu og Paul-Henrik Hagen, Magnus Vanneboe, er jo blitt profilerte kommentatorer i medieverden, men når jeg er der ute og for eksempel kritiserer mye da, ikke sant, så har jeg vært litt opptatt av å også kommunisere at vi er ikke bare imot ting, vi er også for ting, ikke sant, så når vi er mot
woke ofte da, som jeg i hvert fall særlig så er det jo ikke bare, det kan jo fremstå litt sånn usympatisk, ikke sant, å reagere på overopphetet eller overspillende antirasistisk aktivisme, eller overopphetet og overdrivende pride-aktivisme, så kan det fremstå litt sånn usympatisk, men det er jo også fordi at vi er for, ikke sant, fri journalistikk, for fri kunst, for fri humor, for fri forskning, når det kommer frem at forskere frykter å krenke, ikke sant, de bruker masse statsmidler på å forske, og så tør de ikke å fremsette funnene sine, for eksempel om innvandring, fordi at det blir for kontroversielt, eller er redd for å støte noen, så er jo det kritisk, ikke sant, vi ønsker jo at informasjon skal komme på bordet. Når journalistene mine blir kalt for stygge ting, eller rasister, eller transfober, fordi at de skriver om kjønn eller et eller annet, så er jo det, så har jo dette også med å gjøre med fri journalistikk. Mm. Men føler du at altså, i da en egentlig veldig sånn litt ensformig medieverden, så er det jo et veldig frisk pust som tar litt andre tilnærminger. Det må jo skape liksom litt mer alburom og få folk til å liksom reflektere litt mer over ja, sine egne fordommer kanskje da. Ja, vi ønsker jo ikke sant, å utfordre kulturjournalistikken, og det er jo ingen tvil om at vi har utviklet, utvidet og inspirert på de frontene. Altså for eksempel så ble jo kulturjournalistikken lagt ned i mer eller mindre alle aviser da vi startet opp. Og det er jo ikke fordi at de ville gi oss dette markedet, men fordi at de anså kulturjournalistikken som ulønnsom. Og da må man jo innovere rett og slett, og vi har tenkt at den har vært veldig servil, kulturjournalistikken. Man har tenkt at kulturjournalister skal hjelpe kulturlivet med å blomstre på en eller annen måte, og det gjør journalistikken helt uinteressant, for det en klimajournalist som tenkte at ja, oljenæringen har jo gitt oss fantastisk mye rikdom, kan vi ikke slutte å stille kritiske spørsmål? Det er ikke sånn man lager hverken journalistikk eller engasjerende lesning. Så vi har tenkt at å stille kulturlivet til vegg bidrar både til lønnsom kulturjournalistikk, men også til at kulturlivet står på tå hev, og at det har engasjert. Det er skjerpende, rett og slett. Ja, det er skjerpende, og det er jo en nøkkelfunksjon journalistikken har. Så innenfor kulturjournalistikkfeltet har vi jo definitivt innovert sånn, og ikke minst så har vi også utfordret en del tenkning i mediene, da. Og vi har jo for eksempel fokusert på en nisje og sånn, som også har vært et gode, mens de fleste faller litt mellom stolene når de skal dekke så mye. Hvor mange lesere har dere? Ja, vi prøver å nå liksom kjernemålgruppen er jo kulturinteresserte, og så skal vi gjøre ikke interesserte enda mer interessert, men det er mellom, det er rundt 200 000 unike i måneden. Ja. Ja. Det er ganske mye da. Ja, det er det vel, og særlig i en tid hvor mange ja, nedbemanner, legger ned, sliter med å få økonomi inn i journalistikken, men dere gjør det bra? Vi må jo, det må jo sies å ha gått veldig bra, vi har skutt opp i rakettfart, og så merker jo vi som hele mediebransjen nå, at det, og som hele næringslivet, at det er kamp om folks lommebøker, holdt jeg på å si, og at folk har dårligere råd, men vi gjør det veldig bra sammenlignet med våre konkurrenter. På alle de siste målingene så er Subjekt altså Norges raskest voksne avis, og det er det veldig viktig, nå som vi har snakket mye om meg, å si at det er jo, min jobb er jo å være ansiktet utad og være med i disse podcastene og sånn, men de som virkelig står på hver eneste dag for å lage Subjekt er da mine 9 fantastiske kollegaer. Men du har jo fått noen ganske heftige nominasjoner da. Ja. Årets nyskaper, årets medienavn, årets meningsbærer. Altså, det er jo litt heftig. Ja, jeg synes det er utrolig gøy med disse nominasjonene, og det inspirerer og motiverer selvfølgelig til det videre. Fordi når man er i disse stormene, som jeg også har lyst til å si som et slags råd eller tips til alle andre som står i stormer, så er det jo, man hører jo stort sett det motsatte. Du hører jo mest fra dine meningsfiender, eller meningsmotstandere. Du hører mest at det du sier er feil, du hører mest at det du sier er, ikke sant, ulovlig å si nærmest. Så slike nominasjoner, de motiverer. Men du, jeg har jo stått i en annen storm selv i min fortid som politiker, så jeg vet jo litt om det, men da har jeg lyst til å spørre deg, fordi når du aktivt står i storm egentlig hele tiden, tar opp kontroversielle temaer. Hvordan avreagerer du?
For det koster jo litt innimellom. Ja, det gjør det. Og så man får jo litt tykk hud etter hvert, som er en sånn naturlig evolusjon vi mennesker gjør mens vi lever, heldigvis. Og så er det også dette med at hvis du ikke gjør det for personlig også, som jeg også gir som råd til unge som opplever at debatten blir så... men hvis innlegget ditt handler om deg, hvis det handler om hudfargen din, hvis du har et personlig utgangspunkt, hvis du bruker debattinnlegget til å snakke om din mor, så ikke begynn der, da blir det personlig ofte. Snakk sak. Og når vi også i Subjekt, så prøver vi hele tiden ved hver eneste minste sånn avsporing, og hele tiden rette oss inn mot å være saklige. Da. Så det er noe vi mennesker også, jeg tror ikke sant, selv de største menneskene som viser opp til historiske skikkelser og sånn, de også, med en gang de blir sultne, ikke sant, så ble de personlige, og med en gang de ble, ikke sant, lei seg, så var det noe annet, og alt tyngdekraften leder mot det, men ikke sant, at man prøver å hele tiden holde seg til sak, mener jeg er et godt tips for folk som står i stormene da. Jeg er enig i det, men likevel, altså er det bare sånn du føyser det bort, eller må du ta en hard treningsøkt, eller altså for å være ærlig, så er nok jeg litt sånn dårligere enn at jeg sier at jeg skal være på de tingene. Altså, jeg tar ting plutselig personlig, og så er det også sånn, jeg får sånn, den minste lille kommentar på Twitter kan få meg til å falle av stolen, liksom, ved å slutte å være så prinsipiell som jeg ønsker, da. Jeg svarer den, liksom. Og det tror jeg er litt dårligere på enn andre. Men, det jeg tenker også det er naturlig at vi mennesker bare må lære oss sånne ting da, men vi må nok hele tiden prøve å ikke avspore. Vi tenker da, innen politikken da, som du har vært en del av, Siv, så var det jo det å være litt kontroversiell, å få en sak, sette agendaen, hive seg litt på, det var et triks for å få oppmerksomhet, og det er på en måte fair nok. Mens i andre deler av arbeidslivet og næringslivet så er jo nettopp det å ikke være kontroversiell, kanskje som går med strømmen, går litt under radaren, alt dette, det er kanskje litt mer sånn det man kommunikasjonsrådgivere anbefaler da. Ja. Hvorfor tror du det er sånn? Jeg synes jo det er litt synd for øvrig, fordi at ja, vi i pressen har et samfunnsoppdrag med å vekke debatt og kritisere og sparke opp over alt sånt der, men jeg mener at alle bedrifter har et samfunnsoppdrag, ja. Og jeg mener at hver gang man legger seg på rygg for å liksom være PR-vennlig, så gjør man samfunnsoppdraget sitt en slags bjørnetjeneste. Ja, da du kan tenke på sikt og at kampen er viktigere enn den hver eneste lille debatt, men jeg synes altså at man skal bruke enhver anledning til å kjempe frem sin sak, så jeg synes nok at kommunikasjonsrådgivere litt for ofte mener at man skal tildekke i stedet for å fortsette å avdekke eller kjempe en kamp, da. Og at alle som jobber i en bedrift står for et sett med verdier, og dette verdisettet burde man bruke enhver anledning til å kjempe for. Altså, jeg prater jo med mye næringslivsledere, da, og mange av de river seg litt i håret når de ser ofte diskusjoner i media. Det kan være alt formuesskatt, eller offentlige søkelister, eller det kan være egentlig alle typer saker. Og så får de jo av og til en henvendelse om å da bli med i debatten, men de sier nesten alltid nei. Men det er etter at de har vært med en gang. Mm. Og da, ikke sant, la oss si, hvis du er leder i en stor offentlig organisasjon eller en børsnotert selskap, og så mener du noe om det, og blir lukket på glattista en journalist, og så kommer resten av presse-Norge og hiver seg på og skal ta deg. Mm. Og så får du da sikkert noen hyggelige kommentarer, men du får mest pes. Mm. Da sier du aldri igjen. Ja. Så jeg tenker sånn, hvordan skal vi få bukt med det greiene der da? For de ønsker jo ikke å være kontroversielle, de ønsker bare belyse hvordan det føles for dem. Ja, nei, jeg kan forstå at man rett og slett avstår, og at når det er mulig å si nei til en Dagsnytt 18-debatt, så liksom, hvorfor skulle man ikke vurdert kynisk om det er gunstig for en selv og bedriften sin å gjøre det? Men det ene er jo, som jeg sa, at jeg synes man skal bruke en anledning til å stå for verdiene sine, at når, ja, kanskje det blir kritisert, men samtidig så er det altså skal det ikke være noen tvil om hva slags verdisett du representerer, gjerne gjennom selskapet og i din titel. Og utover det, så synes jeg jo selvfølgelig også at jo flere som er med på det spleiselaget på en måte, jo bedre vil et sånt klima bli da, hvor vi ikke, sant, ikke har et samfunn hvor regelen er at toppledere ikke stiller, men at regelen er at man faktisk stiller. Mm.
Ja, for det kan jeg godt tenke meg. Siv, hva tenker du fra din erfaring? Du ville kanskje hatt noen våpendragere når dere skulle fremme en sak, og prøvde kanskje å få med næringsliv for litt på sitt eget lag? Ja, selvfølgelig. Men det er jo erfaringsmessig sånn at store deler av norsk næringsliv, de skygger banen. De vil ikke ut i kontroversielle temaer eller debatter, for de mener at det kanskje ikke er bra for selskap og verdiene, og, ikke sant? For de skal styre unna det, og så skal de drive med business, og så får politikerne ta seg av kontroversene, så det er mulig å forstå det. Men på den andre side, veldig mange av disse næringslivslederne har jo mye på hjertet når de møter deg uten mikrofoner og kameraer. Men de tør bare ikke å gjenta de standpunktene i det offentlige rom, fordi de orker ikke å bli skytteskive. Et hederlig unntak er jo Petter Stordalen i Strawberry. Mm. Han er en person som ikke er redd for å søke litt oppmerksomhet i forhold til om det er Pride, eller om det er andre ting som både han mener som hvordan er freedom for all. Da. Mm. Så han er vel et hederlig unntak, hvertfall som jeg kommer på da, som... Jo, men det finnes mange unntak for all del, men det er mulig å forstå det også, ikke sant? Ja, ja. Altså, for eksempel debatten om formuesskatt, ikke sant? Som mange mener veldig mye om, men det er veldig få næringslivsledere som har lyst til å kaste seg ut i den debatten, rett og slett. Man anses som grisk og litt kynisk med en gang man forbindes med det. Men jeg tenker at offentligheten, eller jeg ser litt på det som en dans eller som en lek, ikke sant? Altså, når det bys opp til dans som ikke... velg å klage på musikken, ikke sant? Ta også bruk anledningen til å faktisk stå for de verdiene. Det finnes gode argumenter både for og mot formuesskatt, og uansett hvor du står i den debatten, så tenker jeg at det er en veldig god anledning til å vise hva slags verdier du har. Og hvis det blir en personlig sak, så kan jeg forstå at det beror på et nytt problem, ikke sant? Fordi kanskje selskapet mener noe annet enn det du personlig mener. Men hvis du blir invitert i kraft av din jobb, eller kanskje i kraft av de du representerer, det er ikke minst like viktig det også, så synes jeg altså man skal benytte anledningen til å gjøre det. Og apropos liksom det å være en kontroversiell leder og liksom ha litt storm rundt seg og sånn, for jeg blir stilt flere ganger spørsmål om det kanskje bidrar til at det er litt vanskeligere å rekruttere eller noe sånt, men tvert imot, ikke sant? Fordi det ene er å fokusere på det negative, som er at man kanskje er for kontroversiell for enkelte, men på den andre siden så er det ingen tvil om hva slags verdier subjekt står for. Vi står for toleranse, for åpenhet, for verdimangfold, idémangfold. Og da er det altså sånn at man rister av seg nærmest alle andre som ikke står for slike verdier. Hos oss så skal du tåle at folk mener ulike ting. Du skal tåle et liberalt grunnsyn på kunst og kultur og på ytringsfrihet, og da får vi også en gjeng som ikke nødvendigvis er helt enige med hverandre om alt, men som forstår hva verdisettet i selskapet er, så det er på en måte god rekruttering også. Altså, jeg synes jo det er interessant å prate om dette her, for alternativet er jo at man får det sånn som det er i dag, og det at hvis man som næringslivsleder skal påvirke noe, så bruker man jo lobbyvirksomhet og byråer som jobber i det skjulte, og kanskje til og med har en litt skjult agenda. Men å få det opp i dagen kunne jo vært hvor man da har en egen diskusjon, det kunne jo vært bra. Absolutt. Men hvis vi skal gå til lederskap igjen da, du er jo da toppleder i Subjekt, det er jo kanskje ikke den største organisasjonen vi har intervjuet her, men prinsippet blir jo mye av det samme. Så hvordan synes du selv det er å være leder og ikke ha noen over deg da? Det kom jo med masse godt og vondt, altså den klassiske om at lederen er litt ensom og sånn, det forstår jeg nå, ikke sant? Jeg har hørt det mye, og så ser man at det kan være litt ensomt enkelte ganger. Det er vanskelig også i mange situasjoner, men også utrolig gøy. Man er jo kjempeheldig som leder, man styrer sin egen tid og så videre. Men så er det jo nå sånn at jeg som leder i Subjekt på en måte ikke har kvalifisert meg dit. Jeg startet jo et selskap, altså man sier om redaktører at man blir redaktør og man er den beste journalisten. Den reisen gjorde ikke nødvendigvis jeg. Jeg startet et selskap og satte meg selv i sjefsstolen. Men plutselig så skulle man altså som redaktører lede tech-selskaper, ikke sant? I konkurranse mot Schibsted, Amedia og disse mastodontgigantene som vi faktisk konkurrerer om med alle fordels, altså stordriftsfordelene. Og det har jo ikke jeg noe peiling på, sånn i utgangspunktet, tech. Og bortsett fra at jeg er født i en tech-vennlig generasjon, så er jo dette noe man må lære seg. Så som svar på liksom et slags spørsmål om en toppleder kan være toppleder hvor som helst, så tror jeg ja, hvis du er en god toppleder, fordi at jeg anser det som et eget fag. Når det gjelder meg, så
forstår jo jeg stadig oftere liksom mine tilkortkommenheter i nettopp ledelsesfaget, ikke sant? Fordi jeg har journalistbakgrunn, og jeg skulle liksom bare tenke på hva jeg synes for god journalistikk, som også er en viktig del av det. Jeg tror absolutt at det kan være bra for en toppleder å forstå hva bedriften driver med, men jeg tror veldig på at man ledelse er så utrolig mye mer, og som jeg også kan lære veldig mye på. Men det er jo mye selvinnsikt i det du sa nettopp nå, og da er det vel viktig for deg hva slags medarbeidere du har rundt deg da. Hvordan rekrutterer du? Det har så utrolig mye å si, ikke sant? Og at, det, at vi helt, når vi er en så liten gjeng også, så er det også viktig at vi kan ulike ting. Så vi har jo også hatt ulike faser i vår bedrift, ikke sant? Hvor alle må kunne alt, ikke sant? Når det gjelder journalistisk delegering for eksempel, så skal alle, hvis en er syk, skal en langsom journalist kunne breaking og så videre. Etter hvert som vi lærte at, etter hvert som vi gikk gjennom det på en måte, så har vi skjønt at, ok, men her har vi en venstre fot. Hvorfor spiller vedkommende på høyresiden av banen? At vi benytter ressursene bedre internt. Og det tenker jeg også på nå når det gjelder rekruttering, at hvordan kan vi fylle ut våre blindsoner og mangler når det gjelder kompetanse. Og jeg ser egentlig ikke for meg noe annet sted enn journalistikken hvor mangfold egentlig er en større styrke, ikke sant? Fordi vi forteller historier, og hvis vi alle har liksom overlappende kontaktnettverk eller flate med verden, så vil ikke vi bli noe større eller bedre enn hva vi er. Så at vi utvider og utvides av nye rekrutteringer er veldig viktig for meg. Hvis vi da ser på dette med å være toppleder, hva synes du er det aller vanskeligste med å være toppleder? Og tenker, jeg skulle gjerne vært det foruten? Ja, det er ganske ofte jeg tenker sånn, hva ville Kristin Skogen Lund gjort nå? Og ganske ofte jeg tenker, hva ville de som liksom anses som de aller beste lederne og som kan ledelsesfaget gjort nå? Det er ganske ofte jeg rett og slett aldri har blitt utsatt for slike situasjoner, eller pensum om dette, eller noe fag, fordi jeg altså har journalist, menig journalistikkbakgrunn, og ikke noe sånn ledelsesbakgrunn. Så det er de typiske sånn pedagogiske spørsmålene, ikke minst når det gjelder å få gjennom endringer, for jeg har vært veldig opptatt av at det skal være flat struktur, i hvert fall rundt møtebordene, og at det ikke oppleves som noe vanskelig å komme seg til sjefen, eller å samarbeide på tvers av pulter, men liksom å få, og det har også gjort at, og veldig demokratisk tankegang kan også gjøre, ikke sant, at man synes de endringene man ønsker gjennom, som man umiddelbart synes er åpenbare, ikke nødvendigvis er så åpenbare for alle de ansatte. Sånne prosesser og sånt er jo selvfølgelig vanskeligere for meg enn kommaregler som jeg har bygget. Hva vil du si er liksom din lederstil, da, hvis du skulle kokt den ned til et eller annet, noen sånne fyndige ord? Ja, altså, jeg tror ikke noen, jeg tror ikke jeg vil stå i noen sånn ledelseshistoriebøker som noe fantastisk eksempel, men jeg har, fordi jeg ikke nødvendigvis følger noen sånne maler og regler da, for hva jeg tror har vært god ledelse, eller oppfatter at blir ansett som god ledelse. Jeg er veldig mye der ute, ikke sant, og promoterer og krangler og albueffekter, og er litt mindre den figuren som leading from behind-figuren, som kanskje jeg har tenkt at liksom, søren, hvorfor ble ikke jeg sånn på en måte? En sånn anselig leder. Men så er det jo også sånn at jeg, siden nettopp fordi at jeg er gründer og vi kjemper mot så store og sånn, har tenkt at jeg tar hver eneste anledning til å slenge meg i lianen og få oppmerksomhet rundt prosjektet og så videre. Så jeg tror min ledelse er veldig sånn, når jeg først er der ute så mye i media, så er den veldig å bygge tydelig verdigrunnlaget vårt, type ledelse. Og at det skal være veldig tydelig for både ansatte og for alle andre som ønsker å besøke Subjekt eller å kontakte oss eller å abonnere på oss, at de skal forstå hva slags avis vi er og hva slags verdier vi står for, og det skal være veldig tydelig. Så kommunikasjon, masse kommunikasjonsledelse på en eller annen måte. Tenkte vi skulle gå til disse personlighetskarakteristikkene, Siv. Ja. Og det vi tenkte å gjøre da, det er at forskning viser jo at de som er toppledere har ofte en del av disse personlighetsegenskapene, men det er ikke noe mennesker på det her alle. Så jeg tenker at jeg går igjennom de, og så svarer du ja eller nei, og så går vi litt gjennom det etterpå. Er du klar? Har du høy stresstoleranse?
dette er egentlig en test i selvinsikt, dette. Hva svarer jeg? Sier jeg ja på alt nå? Nei, men altså, jeg tror det. Jeg tror at jeg har høy stresstoleranse. Ja, har du høyt energinivå? Det tror jeg også. Er du høy selvtillit? Det er det ingen som betviler. Tror du at du har stor påvirkningskraft på andre? Der tror nok jeg at jeg ligger litt lavere enn den typiske lobbyist, eller liksom den som liker å mingle og pitche over... Jeg synes sånt kan bli kleint, ja. Men at jeg har påvirkningskraft, det får man jo håpe på. Ja. Er du resultatfokusert? Nok så, men mindre, tror jeg, enn gutta i Amedia, liksom. Ja. Mm. Overbevisende? Det... Kanskje ja. Hensynsfull? Sikkert litt mindre enn de fleste. Ja. Ja. Er du besluttsom? I siste liten. Ja, det er det morsomt av måten du svarte på. Optimistisk? Som passe. Ja. Hva var det egentlig? Altså, dette er altså toppleder-egenskaper? Ja, ja altså, vi har gått gjennom forskning da, som da peker på at hvis du er toppleder, så har du ofte en del av dette. Ja. Det betyr ikke at hvis du har mye av det, så blir du toppleder. Nei. Men det er andre veien da. Spesielt dette med stresstoleranse er den egenskapen som kjennetegner toppledere mest. Mm. At de kan liksom behuve først inn i ting, og så børster du av støv av jakka, så går du videre. Mm. Depressiv er ganske stresstolerant. Det tror jeg på. Toppolitikere er ofte det. Toppledere, ja, for det er tøft, ikke sant? Ja, ja. Ja, det var litt å ta tak i her, Siv. Ja, men det morsomme her, altså i måten Danby svarte på da, så vi opplever liksom nesten alle som er i denne podcasten er veldig sånn kledelig ydmyke når de får spørsmål om selvtillit. Men der var det kontant svar fra deg. Ja. Mens du var mye mer altså du nølte litt mer, altså du hadde litt mer å, hva skal vi si, refleksjon rundt alle de andre. Der kommer det jo veldig ofte raskere svar. Men jeg vil jo si at du har nok mange av disse egenskapene, men iblandet kanskje litt uerfarenhet eller noe sånt? Ja, er det? Det er det jo altså, masse av, i hvert fall i forhold til mine sammenlignbare. Så, men jeg tenker på det der med dette med å være, dette med påvirkningskraft som vi pratet litt om da. Det som ligger litt i teorien der, det er at man tror at hvis man gjør jobben bra, så kan man endre verden, eller endre bedrifter, eller endre noe, da. Man har ofte et mål som er utenfor seg selv, da. Kjenner du deg igjen i det? Ja, det er jo det man, ikke sant, forsøker å bygge. Ja. Så absolutt. For det er liksom, det er ofte, hvis man ser på det, analyser i forhold til det med disse gasellekåringene til DN, da, så intervjuer man jo da ofte gründere, folk som har fått det til. Og det er det veldig få som starter bedrift for at de skal selv tjene penger. Det er som regel at de skal få større frihet, og at de skal altså gjøre noe, løse et problem. Da. Og det er interessant i forhold til debatten rundt dette med skattenivå og arbeidsgivere generelt. Det er at ofte så er det ikke noen sånn egoistiske personer som skal grave til seg. De skal skape, da. Det er jo det som ofte er drivkraften. Men hva er liksom visjonen for subjekta? Visjonen for subjekt, altså helt sånn formelt, er jo selvfølgelig å bygge en trygg og god og voksende arbeidsplass. Og jeg svarer det kjedelige, fordi at når det gjelder hva slags verdier vi står for og sånn, så er det ganske viden kommunisert og så videre. Jeg er jo også en veldig sånn verdibasert... Jeg kan finne på å velge det som kanskje umiddelbart ikke er kommersielt lurt, for å både være prinsipiell i sak, men også fordi at jeg tror på ting, ikke sant? Så jeg bygger et selskap som ikke er bygget for å bli solgt, for eksempel. Når vi gjør store endringer nå, så bytter ikke vi publiseringssystem som det alle konsernene i Norge bruker. Vi bygger videre på noe vi har bygget selv, fordi jeg ønsker at det skal være slik. Og så vi baserer oss veldig på å lage en avis som har sjel og egenart. Altså 81% av de norske mediene er eid av konsern.
De tre største eier 71% av avisopplaget i Norge. Jeg mener det kan bli et demokratisk problem. Så min jobb er jo ikke bare å kjempe for subjekt, men også de frittstående enkeltmedienes viktige funksjon og plassering i samfunnet. Og ikke minst at samtidig som man gjør det, som er litt visjonært og ønskelig, og til og med kanskje har vært utopisk for mange av de som har prøvd og falt, så skal man da bygge en bedrift som er robust, og som er en trygg arbeidsplass for de som jobber der, og som vokser. Mm. Hva vil være neste steg for deg da? Det er kanskje litt dumt å si på lufta her, men du har vært da, er det 10 år du har holdt på, eller snart 11 år i, ja. I subjekt? Ja. Blir du lei noen gang at du tenker, ah, nå skal jeg ha lyst til å prøve noe annet, bruke litt andre muskler? Nei, jeg synes altså det å være redaktør er så skikkelig gøy. Fordi altså, man kan også hoppe av og ikke sant, delegere litt til underredaktører hvis det er mye debatt. Så kan jeg også når som helst gjøre mer av adendir-delen i selskapet. Jeg kan også fungere som en slags utviklingsredaktør. Så det er veldig, det gir meg i tanken at ingen annen jobb er bedre eller morsommere. Og så hvis jeg skulle gått til en annen avis, så ville jeg fått en leder over meg, og liksom, som gjør meg litt mindre... Altså, jeg vet ikke om jeg kunne fått en bedre arbeidssituasjon sånn personlig. Utover det så synes jeg også at pressen er skikkelig, skikkelig gøy. Fordi den har både ikke sant, tech-aspektet, og at det er masse innovasjon og nyvinning hele tiden, og at det er media, at det er masse kommunikasjon, og det passer en personlighetsprofil som meg da også. Hva hadde vært et drømmeskupe for deg gjort da? Du tenker, åh, vi tenker seg liksom avdekket dette, er det at noen må gå, eller at du har funnet noe bra, eller hva? Hva kan være drømmesaken alt på forsiden av oss subjekt? Ja, altså det er det jo, altså, det finnes jo noen faste svar, liksom, hvis du spør i Presse-Norge, så er jo liksom det å få en statsråd til å måtte gå, er jo selvfølgelig en... en suksess, men jeg tenker nok... oftere på de langsiktige og større tingene kjenner jeg nå, enn hva nyhetsredaktør gjør, som sikkert kunne gitt deg en titel her og nå. Men selvfølgelig så skal vi ha vi som mål å være først på de viktigste kultursakene. Men Scoop-prisen står, er det viktig for deg? Sikte mot den? I praksis så har det ikke vært det. Vi har jo aldri søkt om å bli nominert heller. Så, men selvfølgelig, så å bli anerkjent for gravejournalistikken, som vi også satser på nå, fra og med nå fremover, vi har ikke gjort det før, det er selvfølgelig et eget mål. Så hvis man finner at Siv Jensen starter nytt politisk parti, det hadde vært en artig sak på forsiden. Ja, det kan vi ta. Fått en eksklusiv intervju der. Det kan vi ta når vi skruer av mikken her nå. Hva tenker du på det, Siv? Lyder du på den? Det kommer jo ikke til å skje. Så jeg er ferdig med den delen av livet. Det er en titel det jo, avlyse ja. Ryktene. Ja, det er ikke sant. Det er også en titel, det er sant. Men du, jeg tenkte vi skulle gå inn for landing her. Ja. Siv, hva tenker du? Fikk vi svar på det? Vi lurte på om det å kanskje søke litt kontroverser som toppleder? Jeg synes vi har fått egentlig veldig godt kjent med Dambi Choi gjennom denne halvtimen. Og jeg synes kanskje det beste da, som jeg tror han har opptatt av selv også, det er jo liksom, nettopp fordi vi er i et demokrati, så må vi gjøre det vi kan for å ta vare på det. Og da er meningsmangfold utrolig viktig. Det finnes mange steder i verden hvor det å si det man mener er forbundet med stor fare. I dette landet så skal du kunne si akkurat det du mener, og være en del av samfunnsdebatten, og det at det kommer nye medier til, nå er ikke subjekt så nye lenger, men likevel, det skal vi klappe for, uansett om vi liker det som står i subjekt, eller ikke liker det som står der, det er helt uinteressant. Det er at det er mangfold, gjør at samfunnet vårt, eller at demokratiet vårt blir, fortsetter å være robust. Amen. Amen, og så er det en liten shoutout til alle dere næringslivsledere som hører på podcasten. Tør litt mer, kanskje stikk hulet litt mer fram. Det bidrar til et bedre samfunn. Og igjen, tusen hjertelig takk for at du stilte opp, Dambi. Takk for meg. Du har lyttet til rekrutteringsselskapet Meyer Haugens topplederpodcast. Vi produserer også rekrutteringsrådet og stillingspodcaster. Har du forslag til gjester eller tema vi bør snakke om, gå inn på vår Facebook-side Meyer Haugen.